Hei, jeg heter Magnus Nord. Til daglig jobber jeg som høyskolelektor og nettpedagog på Høyskolen i Østfold. I denne filmen skal jeg gi deg en del tips til hva vi kan gjøre for å ivareta undervisningen når vi stenger ned campus i forbindelse med koronasmitte. Jeg vil at du som lærer skal svare på følgende fire spørsmål for å finne løsningen som passer for deg. Og første spørsmål er: trenger undervisningen være synkron, eller kan den være asynkron? Med det mener jeg, trenger det være direkte, eller kan det gå i opptak? Vanlig undervisning, der er vi jo vane med at ting går direkte i klasserommet. Men på nett så er min helt klare anbefaling i 9 av 10 tilfeller at det er lurere å være asynkront. Da ivaretar vi fleksibiliteten både for studentene, men også for oss lærere. Og så er det en annen ting som er inne i bildet, at teknologiterskelen, altså utfordrende teknologisk, er mye større når vi skal prøve å direkte sende en undervisningsøkt i forhold til hvis vi gjør et opptak på forhånd. Hvis du gjør valget om at du ønsker synkron, altså sanntidsundervisning med dine studenter, så finnes det masse forskjellige verktøy å velge mellom. Første scenario er at du skal undervise i en mindre gruppe. Da finnes det verktøy som Skype og Skype for Business, Whereby og så videre, som kan gi en ganske ålreit mulighet til å kommunisere i mindre grupper. I denne filmen som du ser på linken her, så kan du gå inn og lære mer om hvordan disse type verktøy fungerer. Men i forhold til å undervise i større grupper, så er det anbefalt å bruke litt kraftigere verktøy. Vi anbefaler å bruke Zoom, Adobe Connect eller Microsoft Teams. I denne filmen som du ser link til under her, har vi gitt en introduksjon i hvordan du på 1, 2, 3 går fram for å komme i gang med et nettmøte med relativt mange studenter i disse tjenestene. Det neste spørsmålet jeg vil du skal ta stilling til er: kan du kommunisere budskapet bare ved hjelp av lyd, eller trenger du video? Grunnen til at jeg spør om det er at det selvfølgelig er mye enklere å gå fram for å spille inn et lydopptak enn det er i forhold til et videoopptak. Så hvis svaret er ja, du kan kommunisere med video, så er det rett og slett bare å ta opp en lydfil på datamaskinen din og få den ut til studentene. For å lære mer om hvordan du bruker podcast, så kan du gå inn på denne lenken. Og jeg har også en litt utfordrende lenke som gir deg mer kunnskap om sjangeren podcast som du ser på skjermen her nå. Det neste spørsmålet jeg vil du skal ta stilling til er: kan du kommunisere budskapet ditt bare med lyd, eller trenger du videostøtte i forhold til når du skal overlevere dette til studentene? Hvis det er en enetale monolog, så er det jo helt klart at teknologisk er det enklest å spille inn en lydfil. Men ofte så vil man kanskje ha støtte av video og PowerPoint i forhold til presentasjonene sine, og da er det jo kanskje video som egner seg best. Det siste jeg vil du skal spørre deg er: hvor skal du publisere disse mediefilene? De er jo nå lagret sannsynligvis på harddisken din, og hvordan får du bringt den filmen eller den lydfilen ut til studentene dine? Og her finnes det flere løsninger. En løsning, det er selvfølgelig at du bruker LMS-et ditt, om det er Canvas eller Blackboard eller hva det er for noe, så kan du gå ut og laste opp denne mediefilen inn i det rommet eller det kurset som du jobber sammen med studentene. Hvis du jobber i Teams, så kan du gå på filer og så kan du laste opp denne mediefilen inn i Teams. Men noe som jeg tror veldig mange har tilgang til, som mange ikke har tenkt på, det er at de kan gå ut i OneDrive, og fra OneDrive rett og slett laste opp film, og så velger man en delingslenke i OneDrive i forhold til å distribuere dette ut til studentene. Hvis du går på den linken du ser på skjermen her nå, så viser jeg hvordan du på en enkel måte kan dele en mediefil ut til de ønsker å dele denne mediefilen med. Trenger du hjelp, så oppsøk kollegaer, støttetjenester på din institusjon. Kanskje dere har et læringssenter som kan hjelpe deg i produksjonen. Ellers så er det alltid et godt tips å søke på YouTube. Der er det ofte mange svar å få.
Etter denne filmen så kommer det fire filmer der vi går i dybden på de fire forskjellige spørsmålene som vi tok opp i denne filmen. Lykke til!